Hei og god morgen, eller morgen. Klokken er vel snart 12:30. Nå har jeg holdt på å filme det siste til en antrekksvideo. Og snart så skal vi til mormor Besse for den årlige pepperkakebakingen. Hei! Det gleder jeg meg veldig til. Det er kjempekoselig. Så da snakkes vi senere. Shake up the happiness! Wake up the happiness! Shake up the happiness! Christmas time! Kan du ta og vise dere dagens antrekk? Det er denne her, fløyels t-skjorta, og en bukse med en sånn kult i livet, og tøfler. Da var det på tide å åpne kalendergaver. Den her fikk jeg sist, og den lukter så utrolig godt. En kroppskrem og en håndkrem. De er bare fine. Åh, de lukter godt. Tusen takk, Andreas! Sånn, og så har jeg kjøpt verdens kuleste pepperkakeformer, altså, sånn, hvis ikke dere ser hva det er en ballerina og en sånn nøtteknekker. Skal vi se, snart har jeg plass da. Da er vi på vei til mormor og Besse, og vi er litt sent ute, men de bor to hus bortafor, så det går nok fint. Der kommer vi. Det blir mye pepperkaker, da. Det blir mye pepperkaker. Ja. Det er jævlig ofte brett, ja. Fin siden. Hvorfor kommer det stygge her da i dør? Jeg skulle liksom henge opp hjertene nå, som jeg er hjemme, men så bare var det ene knekt. Så da ble det bare ett. Da er jeg hjemme, så skal jeg vaske litt blogginnlegg og redigere en blogg, og så slappe av med Andreas. Og den gangen her hos mormor Besse, vi fant ut at jeg faktisk den 20. gangen jeg har vært der og bakt pepperkaker til å gjøre, så det er skikkelig, skikkelig koselig med veldig fin tradisjon i år. Jeg må huske å puste. Oh. Så er Andreas ute en liten tur nå. Når han kommer hjem, så skal vi se Hjemme alene, eller det vi har igjen, for vi begynte å se den i går, men ble ikke ferdig. Så det blir koselig. Så det var egentlig en dag. Ha det bra!